Hej och hjärtlig välkommen till digital öppen dag här på KG. Vi har riggat oss till med ett flott studio här idag, där vi äntligen kan sända direkte. För den första sändningen blev ju inte direkte för vi måste stänga skolan. Så vi gläder oss masse till denna livesändningen och vi har masse bra i vente, så bara att fortsätta följa med. Jag heter Rebecca och jag går i 3A och jag heter också Rebecca men jag går i 1S. Vi har glädd oss väldigt till att visa om skolan vår. Du ska få se många filmer och vi ska ha en del gäster här i studio. För exempel kommer rektor och Ella som går i VG1 inom. Här har vi också ett expertpanel med lärare och elever som är klara till att svara på frågor ni har här i livechatten vid sidan av sändningen. Mm. Nu tror jag det är på tide med att sätta igång första film och där är du med Rebecca. Ja, det stämmer. För jag och Rutt vi blev spurt om att filma en vanlig dag på KG. Jag ska inrømme att det var lite klent, men vi gjorde det likväl. God morgon. Klockan är 6:15 och jag är sjukt trött. Hej, jag heter Rut. Jag går i 2C och idag ska jag visa dere min vardag på KG. Nu är klockan 7:30, så det betyder att jag må dra nå. I dag i norsktimen så har läraren lagt ut att vi ska ha selvstendig arbete. Vi ska jobba mot en fagsamtale vi ska ha nästa uke. Så där får du egentligen bara sitta och se på mig jobba med fagsamtale. Klar med andra timme. Jag ska vidare till sociologi som är sista timmen idag, men först är det mitt timme så ni kan bli med mig och se vad jag gör i mitt timmen. Let's go. Nu ska vi vidare till biblioteket för där är det många som spiser lunch i mitt timmen. Sidene pleier å være så full på biblioteket, så må vi ha andra steder där vi kan sitta lite mer spredt. Och då har U5 varit ett väldigt gott alternativ. Nej, hej Megan. Hej Vegard. Hej. Är du något fint? Du ser väldigt bra ut idag. Tusen tack. Yes. Är det något du har lust att säga till vad heter det? Framtida KG-elever? Nej, här är fantastiskt många fina elever. Det är det gøyeste med KG, att det är kjempetrivelig att gå runt i gangene och prata med folk, för alla är kjempekoselige, snille, morsomme och allt mulig. Da er jeg ferdig med psykologitimen, og det var veldig spennende, men nå skal jeg ha lunsj. Så da skal jeg sitte og spise lunsj med noen venninner på biblioteket, og det blir veldig koselig. Ja, dette er da elevtjenesten vår, og her er det fine lærere som er tilgjengelige. Ja, hele tiden. Nesten. Nesten. Dette er da bibliotek på KG. Her er det mange som vil være i midtimen og jobbe med skole. Så mange fine folk. Du var veldig fine dag, Jonas. Tusen takk. Er det noe du liker veldig godt med KG som har lyst til å dele med fremtidige KG-elever? Ja, altså for meg så handler det mest om det sosiale, og det er derfor jeg valgte KG utgangspunktet. Nei, men så fine dere er! Hei, hei! Har dere lyst til å fortelle litt om KG? KG er en veldig, veldig bra skole. Det er en veldig knyttet skole hvor alle elevene, det er ikke så veldig gjengete, alle elevene er veldig gode venner fordi vi har så mange aktiviteter. Det er liksom KG synger, skriver, teater, dans og lage. Og etter skoledag så dro vi og kjøpte kaffe med en gjeng, og det var veldig koselig. Vi har fått besök av rektor Nils. Hej. Hej Rebecca. Hvis du var en elev på KG nå, vilken aktivitet tror du aller helst vil vært med på?
Ja, det veldig mye å velge mellom. Jeg har faktisk vært elev på KG også, selv om det begynner å bli veldig lenge siden nå. Men hvis jeg var elev nå og skulle velge mellom det som vi kan drive med ved siden av timene, så ville jeg nok ha gått for elevaksjonen og KG-teatret. Ja, det skjønner jeg veldig godt. Og hva synes du det aller beste med elevene her på KG? Det aller beste med elevene på KG. Altså på KG så har vi veldig mange forskjellige elever. Men hvis jeg skal si noe som kjennetegner dem alle, så er det at KG-elevene er veldig blide, og de er veldig engasjerte. Og det er KG-elevene som bidrar til det gode miljøet vi har her på skolen. Hvorfor synes du man skal velge akkurat denne skolen? Det er det veldig mange grunner til, selvfølgelig. En grunn som så mange sier at de velger KG på grunn av, er at vi er en skole i Oslo. Og mange utenfor Oslo, så er KG et godt alternativ for å ta videregående i Oslo. Utover det så vil jeg jo si at, og det håper jeg at vi får vist frem godt i dag, så har vi et motto som heter «Mer enn en skole». Og det er at du har muligheten til å engasjere deg veldig mye utenfor undervisningen. Vi har et bredt tilbud av aktiviteter som du kan engasjere deg i. Er det noe mer du har lyst til å si til slutt? Jeg har lyst til å si at det er mange videregående skoler, mange gode videregående skoler dere kan velge mellom. Men KG er noe helt spesielt. Og på KG så er det mange elever som står klare til å ta dere imot, dere som er nye til høsten. Og vi som jobber her, vi skal ta godt imot dere og gjøre dette til 3 fine år på videregående. Lykke til med valget. Tusen takk. Selv takk. Ja. For at du skal bli enda bedre kjent med skolen vår, har vi laget en liten video, og den kommer nå. Dette er KG. Bli med inn! Her er resepsjonen. Her er det alltid et hyggelig fjes å møte, og du får hjelp til alt du trenger. Hallo! Hei, hei! Her er det mulighet for å sitte i lekser eller være med folk i fritimene. Her er elevtjenesten. Her har KG samlet alt av studieveiledning, helsesøster og alt du måtte trenge. Her er biblioteket, og her kan elever henge. Skal vi gå og se her om det er noen greier, da? Se KG! Nå tenkte vi at vi skulle ta en liten prat med Sander og Eskil, som går på VG2 da, her på KG. Og de står bak flere av de filmene dere har sett og kommer til å se i dag. Men Sander, du fikk jo plutselig en liten ekstra oppgave, for du var jo programleder på forrige sending. Ja, det var jo litt spesielt, for vi hadde egentlig fått oppgave med å gjøre det sammen. Men så ble jo alle skolene i Oslo-området stengt, og da måtte jeg filme inn alt selv hjemme og legge alt sammen til en sending. Men nå har vi jo live, som er mye bedre, hvor dere kan få gjester, og man kan spille litt mer spørsmål og få svare og sånt. Ja, så vi er veldig glad for at det ble sånn da. Mm. Og så, Eskil, du står jo veldig bak veldig mange av filmene. Du synes ikke så mye foran kamera akkurat. Nei, jeg har vært med å lage en del av filmene, som sier. Men jeg er nok mest vant bak kamera og med å redigere videoene. Men siden det har vært mye jobb, så har det også vært veldig gøy å kunne lage videoer med Sander og alle de andre elevene på KG. Og filmene har jo blitt veldig, veldig bra. Du er veldig, veldig flink. Tusen takk. Men dere har jo lagd veldig mange filmer og veldig mange morsomme filmer, så hvilken film vil du si var på en måte gøyest å spille inn? Hvis jeg skal velge en film, så må det nok være en film hvor jeg og Sander skulle vise hvor sentralt KG er og hva vi har rundt skolen vår. Og vi faktisk kom oss opp på taket over oss her nå og filmet litt. Det skal dere få se nå. Nå står vi her utenfor hovedbygget på KG, og KG er faktisk en av Oslo mest sentrale skoler. La oss ha en tur opp på taket og sjekke utsikten. Sånn, da er vi oppe på taket på hovedbygget på KG for å se litt på utsikten. Vi har fått med oss en drone til å hjelpe oss med det. Nå
som du ser rundt oss, man kan se så å si hele Oslo herfra. Så kanskje et kvarter bakover fra meg nå, har vi Sankthanshaugen, en av Oslos største parker. Et kvarter I motsatt retning har vi Nationaltheatret, med tilgang til tog og buss og T-bane til hele byen og utenfor byen. Et kvarter I den retningen der, da har vi Majorstua. T-baner der også, og imellom så har vi Bogstadveien, en av Oslos største handlegater. Du har tilgang til alt herfra. Og det veldig greit og enkelt å gå på så sentral skole når man har tilgang til alt. Men du en av de som heller vil ta kollektivtransport I stedet for å gå, som meg, så har vi masse av det også. Bli med og se! Dette et av trikkstoppene rett ved KG. Herfra går 17-18-trikken direkte til Jernbanetorget. Noe som mange elever på skolen tar både før skolen og etter skolen. Og her har vi 11-trikken som går rett fra KG til Majorstua. Her på Homosbyen busstoppet til 21-bussen som går helt fra Tjuvholmen over Sankthanshaugen og forbi KG til Helsfyr. Nå skal vi gå sånn cirka 2 minutter fra KG I alle retninger og se hva slags matsteder vi finner. Her har vi både sushi og Bislett kebab. Beste kombinasjonen man kan finne. For at når det kom flest, så måtte jeg danse. Her har vi Balkan. Beste kebab I 2017. Bestittes av Aftenposten. Enkelt, veldig god kebab. Det bare gratis reklame. Der KG. Og her Bogstadveien. Her det så mye greier at vi trenger ikke å vise alt. Dere vet hvor mye det her. Så. Det Bogstadveien. Ja. Vi har godt brød, vi har The Juicery og vi har Bichlet Star. Vi har til og med gymtummer der, hva mer kan vi be om? Baby G rett der, og rett under, så det de som føler seg litt sporty, så har vi sats. Sånn, da vi tilbake fra en sånn 10 minutter kvarters lang gåtur, og som du nå har skjønt, KG en veldig sentral skole, og du kan få tak I alt, komme deg til de fleste steder på under et kvarter. Gleder meg til å se deg ved skolestart. På KG begynner første time 8:30, og jeg ikke så glad jeg stod opp tidlig, men det funker greit. Jeg ferdig rundt klokka 2 noen dager I uka, og klokka 4 andre dager. Og på midten av dagen så har vi midttime som varer 50 minutter til en time. Og da har vi god tid til å spise mat, dra på kafé, henge med venner, eller være med på en av de mange aktivitetene vi har her på skolen. Og så har vi jo en veldig flott kantine, som dessverre nå stengt på grunn av korona, men der det veldig god stemning og veldig god mat. Og så det sikkert noen av dere som lurer på skoleveien til KG. Og jeg bor I Oslo, så da tar jeg banen inn til sentrum, og så trikken opp til Bislett, her som KG ligger. Og jeg bruker cirka 40 minutter, og det går egentlig veldig greit. Men du bor jo litt lenger unna, Rebecca. Hvordan funker det for deg? Nei, jeg bor jo I Drammen, men med tog og trikk så går egentlig det veldig greit. Jeg bruker 50 minutter til en time. Det som jeg liker veldig godt da med å gå på KG, det på en måte at... Ja.
Eller det veldig mange åpne mennesker her, så det lett å få nye venner. At man føler seg fri, liksom. Man kan være seg selv, da. Folka. At det et inkluderende miljø, og at lærerne virkelig tar vare på deg. Miljøet, definitivt. Og det veldig lett å lære her. Aksjonstiden, det tiden da vi samler inn penger til en veldedighetskampanje. Det mange forskjellige folk her, og lærerne egentlig veldig bra. Kantina på KG veldig bra. Det veldig god mat, og det veldig hyggelig å møte Morten i kantina hver eneste dag. Lærerne veldig flinke til å legge opp til dine behov, da. Alle arrangementene, fra liksom aksjonen og ja, alt som foregår, egentlig. Folka og lærerne og bare... Å være her. Jeg så etter en skole som jeg ikke kjente noen på, da, for jeg har lyst til å bli kjent med nye. Og da fant jeg KG, som virket som en veldig bra skole, og jeg veldig fornøyd med det valget. Jeg hadde hørt mye bra om det, og derfor hadde jeg lyst til å begynne selv. Det var på grunn av jeg hørte veldig mye om miljøet, og spesielt S-klassen, som en samfunnsrelatert klasse der hvor alle fag har litt samfunnsfag i seg. Da. Jeg startet på KG fordi jeg ville gå på skolen i byen, og jeg hadde hørt veldig mye fint fra venner som går her. Tenk litt forandring. Fordi at jeg hadde lyst på en forandring, å møte nye folk og litt annet læringsmiljø. Altså, i starten så tenkte jeg det ville være litt tøft, da. Fordi jeg tenkte liksom at folk her ville være litt sånn populære og sånt, men så var det egentlig ganske lett, da. Jeg tror alle egentlig hadde lyst til å få venner, og da var det ikke så vanskelig å bli kjent med nye. Det var veldig lett. Det er veldig inkluderende og bra miljø på KG. Jeg var jo veldig nervøs den første uka, men etter jeg hadde gått der en uke, så var det ikke det noe problem lenger. Veldig mange er liksom åpne for nytt miljø, da, og nye mennesker. Det var ganske enkelt, synes jeg. Alle som var veldig åpne og hyggelige, så det var ganske lett. Det som positivt er at det ikke så veldig mange som kjenner hverandre fra før. Veldig enkelt, fordi folk er ute etter å skaffe seg nye venner. Så det veldig hyggelige folk som går på KG, så det var ganske lett å få nye venner. Dere hørte kanskje at på slutten så var det litt skurrete lyd, og det var fordi mikrofonen gikk tom for strøm. Men det jeg skulle si, det var at det jeg liker veldig godt er at man får venner fra mange steder. For man bor i Oslo, men det er også folk fra andre kommuner, blant annet ja, regionen Viken, som er veldig flott. Og så skulle jeg også minne om at man fortsatt kan stille spørsmål i live-chatten og få svar på det man lurer på. Men nå sitter jeg her med Ella, som går i klassen til Rebecca på VG1. Og du begynte jo nå i høst, ikke sant? Ja. Og i filmen så virket det som om alle syntes at det var så greit å begynne her. Vil du si at du er enig i det? Ja, det var veldig greit å begynne her, men jeg var jo nervøs som alle andre var. men det gikk veldig fint, og selv om man er litt reservert i starten, så går det alltid bra til slutt. Det er veldig fint. Og hvorfor valgte du KG? Jeg var veldig interessert i programfagene de hadde her, og så bor jeg på Nesodden, så jeg ville et sted litt mer sentralt. Mm. Og hva... Vil du si at jeg er annerledes på KG i forhold til andre skoler? KG investerer mye i elevene sine, som gjør hverdagen enda noen hakk bedre. Og så har de flere tilbud annet enn skole, som for eksempel Singers og Krik. Og det er veldig gøy. Hva liker du aller best med KG? Det må være at de var veldig flinke til å få oss raskt inn i et godt miljø fra starten av. Så det er veldig lett å bli kjent med nye folk, og det gjør det bare... Helt opp å begynne. Ja, det er jo kjempeviktig å ha godt sosialt miljø for å trives, ikke sant? Absolutt. Men vi spurte noen lærere om de kunne filme seg selv og snakke samtidig. Så nå får du se på det. Hei, jeg heter Benedikte, og jeg underviser i kjemi og naturfag på KG. Hei, jeg heter Anne-Marie og underviser i norsk og tysk på KG. Det aller viktigste er at du som elev lærer masse, opplever variasjon og har det trygt og bra. Derfor så er det viktig å ha et godt klassemiljø, og det er vi veldig gode på KG. Hei, jeg heter Knut, og jeg underviser først og fremst i økonomiske fag på KG. Og det jeg trives aller best med i jobben min på KG, det er jeg i klasserommet sammen med elevene og fagene mine. Hei, jeg heter Karin. Jeg er trinnleder på VG1. Hei, jeg heter Stian. Jeg underviser i kroppsøving og historie.
Det beste med å jobbe på KG, det at jeg synes at vi veldig flinke til å bry oss om hverandre på skolen vår. Hei, jeg heter Kristi og underviser i engelsk på KG. Det jeg elsker med faget mitt, det egentlig at faget mitt, det alt sammen. Det alt som viktig i livet. Jeg elsker med å være lærer, det jeg møter med elever. Jeg heter Vegard, og jeg lærer på KG i faget norsk, samfunnsfag, religion og kristendom. Jeg elsker å komme til KG hver eneste dag, på grunn av at vi har de mest fantastiske elevene. Enten om det gymsalen der vi spiller volleyball eller på krikk, eller om det på en tur, eller om det klasserommet. Jeg triver så godt sammen med alle som på KG. Vi et fellesskap som vil hverandre godt. Hei, jeg heter Gry Hege og underviser i naturfag og fysikk. Det jeg liker aller best med jobben min at jeg hver dag får møte elever og underviser i fag som jeg synes morsomt og spennende. Så jeg håper at jeg ser deg her til høsten. Og jeg håper at jeg ser deg også til høsten. Jeg håper å se deg på KG til høsten. Håper å se deg her til høsten. Håper å se deg til høsten. Rebecca, først og fremst så har du jo et helt nydelig navn. Ja, takk det samme. Det må jeg bare si. Og så har du akkurat valgt programfag for VG2. Hvilket programfag har du da valgt da? Ja, det, jeg vil bare si at det synes jeg var kjempegøy, fordi nå kan vi jo endelig velge noen fag. Og jeg valgte matematikk S1, informasjonsteknologi og engelsk. Men jeg synes det var veldig vanskelig å velge, fordi jeg ville jo prøve ut alle fagene liksom. Men jeg gleder meg skikkelig, fordi nå har jeg liksom fått snakket med noen av lærerne mine, medelevene mine, og så snakket jeg med rådgiveren på elevtjenesten. Og da endte jeg opp med en blanding av realfag og SSØ-fag. Men hvilke har du da? Nei, jeg har valgt SSØ-fag, som under kategorien språk, samfunnsfag og økonomi. Og da har jeg valgt psykologi, politikk og menneskerettigheter, og samfunnsfag eller engelsk heter det. Og det jeg kjempefornøyd med. Spesielt psykologi favorittfaget mitt akkurat nå. Men det jo veldig mange spennende fag å velge mellom. Det det. Klar. Dette Eskil og Sander prøver å ramse opp så mange programfag på KG. Her we go. Kjemi 1, fysikk 1, biologi 1, matematikk S1, matematikk R1, matematikk MP. Matematikk 2P, psykologi 1, psykologi 2, sosiologi og sosiologi. Antropologi og 1, ja, som to faget. Kjemi 2, fysikk 2, biologi 2, R2, matematikk R2, rettsfære 1, IT 1, IT 3, spansk 1, 2, 3, psykologi og ja. Ja. Takk for oss. Takk for oss. Du, Rebecca, kan ikke jeg få litt tid til å snakke om psykologi? For vi lærer om noe kjempespannende akkurat nå. Vi har ikke tid til å fortelle om alle de forskjellige fagene. Men så har jo faktisk Eskil og Sander laget en film for oss, og den forklarer en del. Så fint. Husk forresten at du kan spørre i livechatten, og rett etter filmen så får vi besøk av Frode, som studieveileder og har ansvar for fagvalget her på KG. Halla, jeg heter David. Jeg går i 2D. Nå vi i 5. etasje B-bygget. Her ser det meste av realfagsundervisningen på skolen. Kom, la oss ta en titt. Ok, nå vi i kjemiklasserommet. Kjemi fag for deg som interessert i å lære om hvordan verden bygd opp og gjøre fete eksperimenter som dette. Yes, det var kjemi. Til venstre her så har vi fysikklasserommet. I fysikk så lærer du om hvordan verden fungerer gjennom matematikk. Så hvis du interessert i matematikk, så det et veldig interessant fag å velge. Vi har også det som kalles IT hvis du interessert i data og teknologi. Da lærer du å programmere, kode og også å og lære om hvordan du lager nettsider. Nå skal vi ta en titt på det siste realfaget vi har her på skolen, som biologi. Dette et veldig kult rom, etter min mening et av de kuleste rommene vi har her på skolen.
Så biologi et fag der du lærer om hvordan kroppen bygd opp, om dyr og om hvorfor naturen som den Ja, dette alle realfagene vi har her på skolen, men hvis du så ivrig at du ikke klarer å vente helt til VG2, som da du velger disse fagene, så kan du allerede i VG1 begynne i det vi kaller for R-klassen, som har ekstra fokus på realfag. Yes, da går vi videre til SSØ-fagene. Det noe annet du kan velge hvis du ikke så interessert i realfag. What we do here is go back. Det er på min side. Stillhet i salen. Her på KG har vi en rekke ulike SSØ-fag som politikk og menneskerettigheter, rettslære, sosiologi og sosialantropologi. Og de er perfekte for deg som glad i lov og orden, og som har en interesse for verden og samfunnet rundt deg. Eller så har vi fag som historie og filosofi, eller psykologi, som for deg som liker å tenke litt utenfor boksen og lære om tanker og følelser. Men ikke bare det, vi har også fire språk. Engelsk, tysk, fransk og spansk. Og nå tenkte du kanskje at vi har glemt tech-forsk og treningslære, men det har vi ikke glemt. Det der ikke en bra måte å bruke penger på. Her på KG har vi flere økonomifag som en god forberedelse på voksenlivet. Vi har samfunnsøkonomi, økonomi og ledelse og økonomistyring. Hvis disse SSØ-fagene hørtes spennende ut og du ikke klarer å vente til VG2, da kan S-klassen være noe for deg. Det en samfunnsfagsklasse som blant annet har temadager og en S-klasse uke og mye annet spennende. Nå sitter jeg her med Frode Jøen, og du studieveileder her på KG. Hei! Hei, Rebecca. Og hva det egentlig jobben din går ut på? Ja, nå det jo sånn at i VG2 og VG3 så velger du jo det altså halvparten av fagene du har, det velger du i VG2 og VG3. Og min jobb som studieveileder, det jo at jeg skal gi informasjon til elevene om disse fagene. Jeg gir informasjon om hvilke regler som gjelder, og jeg sjekker da opp og at alle velger fag slik at de får et vitnemål til slutt. Og hva det elevene oftest trenger hjelp med? Ja, de kommer ned og spør om for eksempel hvilke fag må jeg ta for å ta for eksempel medisin eller et studie på NTNU. Og så spør de kanskje om, så kommer de ned til meg og sier, du Frode, jeg har lyst til alle fagene. Hvilke tre fag skal jeg velge? Og så det da min jobb å liksom prøve å sortere litt tankene de har, og finne ut hva som de egentlig har lyst til, og prøve å hjelpe dem til å sortere hva som riktig, slik at de kan lande på det som riktig fag for dem. Hvor mange av elevene får de fagene de har ønsket seg? På KG så gjør vi fagvalget i to omganger. Først har vi et prøvevalg, og så har vi et endre valg. Og vi bruker veldig mye tid til å analysere prøvevalget. Da ser vi på ønskene som elevene har, hvilke kombinasjoner de har satt opp, og så jobber vi med det slik at vi får et optimalt tilbud til elevene ut fra det de ønsker selv. Så det elevene som egentlig styrer det endelige fagtilbudet og hvordan blokkene blir lagt av de fagene som skal ligge samtidig på timeplanen. Ja, tusen takk for praten. Du sitter vel klar å svare videre i chatten? Jeg på den chatten som dere ser kommer opp her nå, så der kan dere stille spørsmål hvis det noe. Tusen takk. Vi bruker mye tid i klasserommet, men av og til gjør vi det på en annen måte. Noen ganger får vi besøk fra forfattere eller andre spennende folk, og så vi jo av og til rundt i byen for å se på forskjellige steder og sånne ting. Men de aller beste minnene, det de jeg har fra turene våre. Fordi i VG1 så drar vi på leirskole og på vestlandstur, og i VG2 da vi på utlandstur med ta en sånn språkreise, og det veldig, veldig gøy.
Rebecca. Slagordet her på KG jo mer enn en skole, men hva betyr det egentlig? Jo, det et godt spørsmål. KG det jo en kristenskole, men det betyr at du både kan tro, tvile eller ikke tro i det hele tatt. Og så vil jeg også si at mer enn en skole, det snakker om alle de ulike aktivitetene vi har på skolen, og de det veldig mange av. Og så det jo veldig stort engasjement på skolen, og det merker alle som går her. KG sitt motto, det mer enn en skole. Men hva vil det egentlig si å være mer enn en skole? Nå skal vi vise dere noe av det. Ja, vi starter med volleyball. Vi har volleyballlag på skolen på videregående for alle trinn. Det treninger hver uke. De med på store turneringer, både i Oslo og har vært med på NM i Bodø. De gjør det kjempebra, og det virker så god stemning i gymsalen når de trener. Ja, det altså dødsgod stemning, og de dødsgode. Mm-hmm. Og så har vi krik, som dere ser her. Og krik egentlig bare en superlettis gymtime som vi har hver fredag etter skolen. Hvor alle elevene, ingen lærere, kommer og bare gjør hva vi vil i gymsalen og har masse aktiviteter. Vi har basketball. Ja, vi har alt mulig. Vi tenkte ikke å ha med denne her. Vi kunne ta med stikkball. Vi har fotball. Alt mulig du kan tenke deg på den morsomste gymtimen. Det 30-40 elever, og vi drar blant annet på vår egen camp til Havfyll hver vinter. Ja, det altså dødsrått, og vi har ikke bare sporter engang, vi har også bare masse leker. Og så på slutten så det kake og is, som alltid en bonus. Perfekt slutt på uka. Vi har også, for dere som for dere som meg, som litt mer i den snittet interessert i fotball og Premier League, så har vi Fancy Bushen. Det hver fredag i midtimen, så møtes lærere og elever for å diskutere de beste valgene, hvilke som best akkurat nå, hvem som du skal bytte inn denne runden, på hele pakka. Så bare kom der for kjempegod stemning og fotballapparat. Ja, og så har vi KG Singers, som KG sitt kor. Der kan du komme hvis du interessert i sang, musikk eller bare god stemning. Ja. Der blir man veldig godt kjent på tvers av trinnene, både på både trinn og klasser. Og du går jo der, Eskild. Hva dere holder på med på Singers egentlig? Godt spørsmål, Sander. Vi jo nesten 80 stykker, som sagt, av Sander fra nesten alle trinn. Vi fra alle trinn, og der møter man bare på torsdager, øver, synger, har det fett. Og så drar vi også på konserter og små turnerer og drar til utlandet. Og ja, dere har jo vært i Italia og på masse Norges turnerer, så det virker kjempegøy. Ja, der gjør det masse greier, så hvis du keen på enda mer god stemning, i tillegg til alt det andre, stikk hit. Og dere har også to store konserter i Oslo Konserthus hver jul. Det stemmer. Men kanskje noe av det største med KG, det elevaksjonen. Hver høst i skolestarten, så har vi en måned med innsamlingsaksjon. Bare god stemning. Det høydepunkt i året for mange elever. Og spør du alle sammen, så det en del av en perfekt skolestart. En helt perfekt skolestart, fordi det dette går ut på å samle inn penger. Som du ser, så holder vi en bøsse her. Mm-hmm. Fordi alle elever på alle trinn må være med å samle inn penger. Og det kjempegøy og sosialt. I årets versjon så var vi to ganske engasjert, men som alle andre elever. Bare fordi vi hadde noen ekstra oppgaver, så var alle med. Og vi hadde rekordbeløp på over 2,5 millioner kroner. Vi har bare fortsatt å slå rekorder for hvert år. Og man kan melde seg på crew, man kan melde seg i komité, men som Sander sa, uansett så du med gjengen på å samle penger. Absolutt. Det et av høydepunktene. Men det på høsten, på vinteren, da kommer teatertida. Hva det man gjør på teater, Sander? Man kan være med på så mye forskjellig. Det skuespillergruppa, det kosegruppa, det de som lager rekvisitter, det scene og teknikk. Og de holder på fra før jul, fra november av, til vinterferien, og øver og øver og har en hel øvingsuke i vinterferien, før de viser frem alt etterpå. Og de forestillingene kjempebra. Ja, vi har hatt forestillinger som Fame, og Mix som Natsrøm, og Pocahontas, og alt mulig. Ja, vi oppe et høyt nivå på revyen vår. Skuespill og teater. Ja. Så det en liten grasp av hva det vil si å være mer enn skolen. Så ja, håper at vi ser dere til skolestart. Akkurat dere, så gleder vi oss masse til at dere får prøve dette her. Vi snakkes. Helt kun teater.
Det er jo en kristen skole, og det er kanskje mange som lurer på hvordan man merker det. Vi har jo andakt hver dag. Hva skjer da, Rebecca? Jo, vi har andakt hver dag klokken 10. Den blir sendt live fra stillerommet på skolen vår og til høyttalere i alle klasserom. Den starter med litt kul musikk, noen beskjeder, og så selve andakten. Og det er på en måte et slags ord for dagen. Og hvis du vil vite hvordan andakt ser og høres ut, så kan du se på hjemmesiden vår. Ellers så er det ikke så mye som skiller seg fra andre skoler. Du merker det på andaktene. Vi har hver morgen klokken 10. At vi har andakt klokken 10. Det er andakt om morgenen, og man har kristendomskunnskap. Det er egentlig ganske deilig med et litt sånn avbrekk fra første time, og du kan koble litt av, høre på hvis du vil, eller bare slappe av, og du trenger ikke tenke på skole i det hele tatt. Jeg synes ikke det har så mye å si for noe annet enn det, så det påvirker ikke hverdagen så mye. Jeg er selv kristen, og så synes jeg det er fint, fordi det er ganske fine sånne kristne verdier. Du merker ikke så godt på læreren og sånt. Så det handler egentlig bare om at det er et ganske godt miljø. Jeg er kristen, men jeg er ikke så veldig troende, så for meg så var ikke det en veldig viktig ting. Kanskje på grunn av verdier og liksom at det er kristen kan bety noe. Så jeg tror ikke det har så veldig mye å si for trivselen på skolen. Du kan ha alle mulige religioner og fortsatt trives. Ja, jeg tror alle kan trives på KG. Ja, det tror jeg. Fordi det er veldig fine folk her, og det er lett å få seg venner, uansett om du er troende eller ikke. På KG er det mange folk. Vi har over 1000 stykker til sammen. Vi kommer fra mange forskjellige steder, og vi er egentlig ganske ulike på mange måter. Og det betyr også at vi trenger forskjellig støtte og hjelp i skolehverdagen.
På KG er alle rådgiverne samlet på ett sted sammen med helsesykepleierne. Det heter elevtjenesten, og der kan du få hjelp til mye. Der har jeg fått hjelp til å velge hvilke fag jeg skal ta, eller ja, finne de fagene jeg vil ha. Og så er det alltid noen der jeg kan snakke med hvis jeg trenger det. Og så er det veldig lett å booke time med da helsesykepleieren vi har her. Og så skal det jo sies at elevtjenesten har de diggeste stolene på hele skolen. Da jeg begynte på KG i høst, så visste jeg ikke helt hva KGs elevaksjon var for noe. Men jeg forsto i rast at det var både morsomt og viktig. Og Rebecca, du var jo leder for hele greia. Ja, det var jeg. Og jeg vil personlig si at elevaksjonen er det kuleste og morsomste og beste med hele KG. Den begynner da når vi starter på skolen. Og så er det flere uker der vi har ulike aktiviteter som vi samler inn penger til ulike prosjekter i forskjellige land. Og i høst så slo vi rekord med over 2,5 millioner kroner til prosjekter i Etiopia. Det er helt sykt. Det er kult. Og jeg synes også det er litt kult at det er liksom elevene som styrer, som både styrer og gjennomfører hele greia. Du kan se mange filmer og lese om aksjonssiden på hjemmesiden vår. Men vi tenkte å mimre litt tilbake til det populære aksjonsløpet. For det synes jeg er årets morsomste dag på KG. Nå er det aksjonsløpet her, så ser jeg finner noen å intervjue. Hei, Box, kan jeg intervjue deg? Hvorfor valgte du dette kostymet her i dag? Fordi vi kunne gjøre det sammen. Det er kjempebra. Kos deg videre på løpet. Hva er det opp i dag? Hvordan er det? Nei, det er jo et tungt ansvar, da. Ja, du må svare for læreren i dag. Lykke til videre. Takk. Hei, jenter. Kan jeg stille deg noen spørsmål? Hva er meningen med livet? Meningen med livet er å holde sammen. Det ser du at vi illustrerer her. Hva? Spiste du middag i går? Fisk. Var det godt? Nei. Nei, eller jo, på en måte. Ok. Dette løpet synes jeg går ganske bra nå. Jeg har fått noen finere dyttere. Hvordan går det? Er det gøy? Ja! Er det stemning? Oh! Hey! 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 Ingunn, du er jo assisterende rektor her på KG, yep. Og hva går jobben din ut på? Du, det går egentlig ut på at jeg har ansvar for alt som skjer på videregående. Jeg har ansvar for at elevene lærer best mulig og har det best mulig sosialt og med hverandre. Og da lærer de også mest. Mm. Og så har jeg ganske mye administrasjon i jobben min også. Jeg har ansvar for eksamen, jeg har ansvar for inntak, og så er det jo en del lover og regler som må følges. Og akkurat nå driver vi med fagfornyelsen. Og det er spennende, så jeg har verdens beste jobb. Så bra. Og hvem er det egentlig som begynner på KG, vil du si? Du, vi har veldig stor bredde i elevgrunnlaget vårt. Det er vi veldig stolte av. Vi rekrutterer jo fra hele Oslo og fra store deler av Viken.
Og det betyr at vi har elever som interessert I veldig mye forskjellige ting. Så vi ganske stolte av at vi ikke har en spesiell elevtype. Men hvis jeg skal si at vi har en ting som kjennetegner den typiske KG-elev, så det kanskje at de vil noe. Vi har elever som kommer til oss som vil synge I koret. KG-syngers. Vi har elever som vil være med I elevaksjon, sånn som deg. Så har vi elever som vil komme til oss fordi vi har et høyt faglig nivå. Vi har elever som vil ha en ny start, nye venner, kanskje gå på skole midt I byen. Og det, summen av det at vi har så mange elever som vil noe, det gjør at elevene på KG får til helt fantastiske ting. Og så det ikke et krav å hete Rebecca, selv om det kanskje kan virke sånn I dette sendingen her. Det bra. Så det håp for alle som ikke heter Rebecca også. Det håp. Ja. Det jeg kan si med en gang, Rebecca, at vi får til og med inn søknader nå mens vi sitter her. Oi. Så det bare å begynne å søke. Trenger ikke å vente til 1. mars. Ja. Wow, kult. Men det går jo noen rykter om at du faktadronningen her på skolen. Ja, det, jeg må si at det et rykte jeg ikke har hørt så mye av før. Men det har nok kanskje litt med jobben min å gjøre. At det viktig at noen holder I regler og hva som egentlig gjelder og tall og litt sånne ting. Så det har jeg nok litt oversikt over. Ja. Det en viktig fakta du har som måte, de kan høre da. Om, ja, du tenker ikke sånn TP-fakta? Nei, liksom. Nei, ikke på, ja, nei, mer om skolen. Ja, det har jo dere nevnt mange viktige fakta. Men det som kanskje litt viktig for dere som ikke bor I Oslo, jo at vi nærskole for alle. Og så det mange I chatten som spør om inntakspoeng. Ja. Og det skjønner jeg at man veldig opptatt av. Men det litt vanskelig å svare på også. Det kommer litt an på hva de elevene som søker har av snitt. Men erfaringsmessig så ligger snittet på de som går hos oss på sånn 4,8 cirka. Men elever kommer jo inn med lavere poeng, ned mot 42 og 40 poeng også, nærmere skolestart. Så det bare å søke. Og så kan jeg også si at vi en offentlig skole som følger, nei, vi en friskole som følger de offentlige skolers læreplaner. For det det noen som lurer på. Og vi har helt vanlige læreplaner og veldig godt I gang med fagfornyelsen. Så, og det viktigste fakta det hvis du ikke søker, så kommer du ikke inn. Ja. Så bare å søke uansett. Bare å søke. Da vil jeg bare si tusen takk for at du så på vår livesending I kveld. Jeg håper du fikk vite mye og fikk mye informasjon om hvordan det å være her og gå på KG. Det veldig mange som trives her, og vi veldig mange forskjellige mennesker, så det nesten garantert at du finner noen som du klikker med. Du søker ganske enkelt på vår hjemmeside, og så søknadsfristen 1. mars, så husk å søke før det. Og så det veldig hyggelig hvis du følger oss på Instagram. Der heter vi KG Skole, og der legger vi ut små glimt fra vår hverdag. Og hvis du fortsatt har ting du lurer på, så kan du spørre oss på Insta. Du kan ringe skolen, eller så kan du sende en mail. Du finner både nummer og adresse på hjemmesiden vår. Livechatten den holdes åpen en stund til, og videoene de spilles om igjen. Tusen takk for at du fulgte med I kveld, og så håper vi at vi ser deg til høsten. Ha det!